Ok. Så I denne videoen her så skal vi prøve å finne arealet av en sirkel med radius R ved hjelp av dobbeltintegrasjon. Og det har vi allerede gjort, men nå skal vi gjøre det ved hjelp av polarkoordinater. Så la oss nå bare begynne med å beskrive det området her, vi kan kalle det det, ved hjelp av polarkoordinater. Og jeg ser da at jeg kan la R-en gå fra 0 til store R, og tetaen fra 0 til 2 pi, og da får jeg beskrivet hele det området der, altså alle punkter inni den sirkelen. Så D-en, det blir alle verdier for R og teta, der R-en går fra 0 til store R, mens tetaen går fra 0 til 2 pi, altså en hel sirkel. Og bare for å spesifisere at jeg ikke skal ta med de punktene her to ganger, for 0 og 2 pi, det jo samme vinkelen, så bare setter jeg på en sånn, bare for å påpeke det at jeg ikke tar med 2 pi. Og det arealet, det finner jeg da ved å dobbeltintegrere funksjon 1 over det området. Så da kan vi jo gjøre det. Tetaen skulle gå fra 0 til 2 pi. R-en skulle gå fra 0 til store R. Og vi skulle integrere funksjon 1. Når vi da setter inn for dA, så må vi huske at vi ikke bare skal ha dr, dteta, men vi skal ha r, dr, dteta. Men det går helt greit, for å integrere r, det jo ikke så vanskelig. Det blir jo en halv r I andre. Så her får vi 0 til 2 pi, en halv r I andre. Grensene her, det 0 og store r. Og så skal vi integrere med hensyn på teta etterpå. Når vi setter inn 0 for r I andre, da får vi 0. Så her kan vi bare rett og slett sette inn store r. Så vi får her 0 til 2 pi av en halv store r I andre. Og det skal integreres med hensyn på teta. Store r, det jo bare en konstant. Det radiusen til den sirkelen her. Så her integrerer vi en konstant. Så da får vi bare konstanten ganger teta. Så vi kan jo sette den konstanten utenfor. Så det her blir jo en halv r I andre, så får vi teta. Grensene, den 0 og 2 pi. Setter vi 0, så får vi 0, så vi kan jo egentlig bare sette inn 2 pi, så det her blir en halv r I andre ganger 2 pi, eller da en halv går mot 2, så det her blir pi r I andre. Og det ser jo kanskje kjent ut, det jo arealet av en sirkel. Og hvis vi husker tilbake til den videoen der vi gjorde det med kartesiske koordinater, så ser vi her at det her ble ganske mye greiere når vi bytta over til polarkoordinater.